Slik lager du et Kion bokmerke. Du trenger et gult ark, rød papp, mørkegul papp, brun papp, hvit papp, klistremerkeøyne, lim og saks. Begynn med et firkantet gult ark. Så bretter du motsatt hjørne til motsatt hjørne for å lage en trekant. Sånn! Så bretter du ett av arkene av det spisse hjørnet ned mot kanten. Sånn, ja! Så bretter du begge de nederste hjørnene opp mot toppen. Så kan du løfte den lille lommen litt, slik at du kan gjemme de to spisse hjørnene bak den. Sånn ja! Bra jobba! Det begynner å ligne litt på et bokmerke nå. Hva skal vi lage nå? Kion har en rød, flott liten manke. Den klipper vi ut i rød papp og limer på her. Så klipper vi ut sirkler av mørkegul papp, som skal bli en del av øynene hans. De limer vi på her. Så kan vi klistre på øynene. Nå trenger den ører. Kions ører er små og avlange. Vi klipper ut det ytre øret i mørkegul papp. Et mindre i mørkebrun papp. Se der, ja! Kion har flotte, store øyenbryn. De klipper vi ut i brun papp. Så limer vi dem på over øynene. Oi, den begynner å se litt skummel ut. Yes.
så er det tid for snuten i brun papp. Det ligner litt på en kattenese. Den limer vi på under her. Så klipper vi ut den åpne munnen til Kion i rød papp. Den limer vi på her. Til sist trenger vi noen store løvehoggtenner som vi klipper ut i hvit papp. Og limer på under her. Sånn ja! Nå er Kion ferdig! Nå er bokmerket klart til å brukes i boken din. Sjekk Disney Channel-appen og YouTube for flere kule videoer.